Hvor lenge skal vi jobbe? Det ikke farlig å jobbe lenge dersom man frisk og sterk. De aller fleste liker å jobbe og trives i et arbeidsfellesskap. Men noen kan ikke. Jobben kanskje for tom, kroppen slår seg vrang, eller man oppfyller ikke lenger de kravene som stillingen setter. En ny pensjonsordning for offentlige ansatte skal ta hensyn til alt dette. I denne forbindelsen det to sentrale tema. Hvordan blir det med AFP, og hva med særaldersgrensene? AFP-ordningene i offentlig og privat sektor i dag veldig ulike. Offentlig AFP en ren førtidspensjon mellom 62 og 67 år. I privat sektor dette nå en livsvarig pensjon på toppen av folketrygd. Det et ønske å gjøre ordningene likere, blant annet for å sikre rettighetene ved bytte av jobb mellom sektorene. Man i dag riktig uheldig, kan man falle mellom to stoler og miste retten både i den private og offentlige AFP-ordningen. Da taper man plutselig 1 000 000 kroner i pensjon. AFP-ordningen i privat sektor har imidlertid mange svakheter, og det alt for lett å miste denne rettigheten. AFP skal videreføres i offentlig sektor, men en ny offentlig AFP må ikke ha de samme svakhetene som AFP i privat sektor. Et annet viktig tema særaldersgrensene. Det bred enighet om at en del jobba innenfor visse tjenester skal kunne gå av tidligere, og fortsatt få en god pensjon til å leve av. En ny ordning må ivareta dette. Det som i hvert fall sikkert at særaldersgrensene viktige av flere grunner. De som har særaldersgrenser fordi jobben så tung og krevende at de ikke forventes å kunne jobbe til aldersgrensa, de kommer til å ha like tunge og krevende jobba selv om pensjonsordningen blir endret. Det samme gjelder de som har særaldersgrenser fordi de kan utgjøre en fare for seg selv og for andre. Dette arbeidstakere innen politi, brand, forsvar og redningstjenesten. De har særaldersgrenser fordi de tjener både samfunnssikkerhet og mannskapenes individuelle sikkerhet. En ny offentlig tjenestepensjon må være trygg og god for alle som har ulike grunner må slutte tidlig i jobben.